og klimapartner. Hei Helene og velkommen. Hei, så kjekt. Lynkjapt før konferansen starter igjen inne. Du også veldig sentral I Alfred Bjørlo sitt prosjekt Operasjon Nullutslipp. Fortell om hva du jobber med. Hva jeg driver med? Jeg har glede av å lede Klimapartner Vestland nå I 6 år. Samtidig så har jeg hatt en rolle I å rulle ut klimapartner-metodikken I hele Norge. Så det tar mål av seg for å være Norges viktigste partnerskap for grønn næringsutvikling. Så vi veldig glad for den nullutslippsmålsetningen til fylket. Da. Men denne metodikken som du snakker om, hva går den ut på? I praksis jo tanken at vi ikke skal være en prateklubb, men en handleklubb. Det vil si at for å få lov til å være med og være partner, så må en ha noen forpliktelser I bunn. Toppledelsen må være involvert, en må levere klimaregnskap, og så må en innføre systematisk klimastyring, blant annet. Så du på jakt etter medlemmer som villige til å gå fra preg til praksis? Ja, I det strengt tatt så det en god beskrivelse av det. Du har skrevet en tekst der du peker på betydningen av det å dempe polarisering. Det å klare å bygge gode dialoger når vi skal klare å samhandle effektivt I omstillingen av Norge. Hva betyr det? Hvordan jobber du? I forhold til å dempe konfliktene så tror jeg de fleste interessert I å være med og se mulighetene. I så måte så jo denne konferansen et veldig godt eksempel på det. Jeg tror det viktig å fortelle folk hvor det de kan ta en rolle. Hva det vi aktivt kan gjøre, både som personer, meg og deg, men også I vårt profesjonelle liv I virksomhetene. Hva det vi egentlig mener når vi snakker om klimaomstilling? For det blir ofte litt sånn stort og diffust og store problemstillinger som vi sliter med å brekke ned I konkret handling. Da. Og det får meg til å tenke at jeg opplever I rekrutteringssammenheng at stadig oftere så peker unge høyt utdannede folk på at det at selskapet de skal jobbe for må ha en tydelig vilje til å ta et tak I omstillingen og være opptatt av bærekraft. Det representativt for dine medlemmer I Klimapartner? Det vil jeg jo så absolutt si. Jeg kan huske for 6 år siden når jeg tok på meg dette her oppdraget, så tenkte jeg at det jo litt useriøst at den skal ha en målsetning om å være med å skape en grønn region. Og så husker jeg tenkte at den eneste måten å få det til på at du har virksomheter som brenner minst like mye som en selv for å få til denne grønne omstillingen. Og det vil jeg I aller høyeste grad si at vi nå har veldig mange gode representanter for her på Vestland. Både BKK, Sparebanken Vest, Fjordkraft. Altså det mange virksomheter som nå går I front og gjør den ekstra innsatsen. Og ikke minst bruker den grønne innkjøpsmuskelen for å skape grønne ringvirkninger I samfunnet. Og den energien som du har I din veldig tydelige røst knyttet til omstillingstakt på Vestlandet, det ekstremt viktig I å få dette til. Så jeg vil bare takke for at du så tidlig har mobilisert næringslivet I vår region. Og så skal du få lov å liste deg inn igjen I salen, for nå begynner konferansen om et lite øyeblikk. Tusen takk, Helene Frihammer. Takk for meg.